Du vil at jeg bare skal gi deg vaktene mine? Ja, eller ja, ikke gi bare. Men, hvor mange vakter er det snakk om da? Nei, det er litt opp til oss da. Kan ta en uke kanskje, eller to. Jeg trenger så mye som mulig egentlig da. Hva med lørdagsvaktene? Kan det funke? Lørdagsvaktene er helt perfekt. Men da kan du få alle lørdagsvaktene mine på en betingelse. Hva da? At du spiser en iPhone 7. Jeg kan ikke spise en iPhone 7. Har du prøvd? Nei. Selvfølgelig har jeg ikke prøvd. Nei. Da vet du ikke, da. Vet du hva? Det er ikke så viktig. Jeg trenger ikke. Kom igjen, da. Et eller annet. En lader. Hvis du vil ha de vaktene, så finner du et eller annet her inne og spiser det. Hvorfor er du sånn her? Jeg har aldri vært kjip mot deg. Hvorfor spiser Sigurd SIM-kort? Jeg vet ikke. Lørdagsvakten til Armita. Du spiser SIM-kort for å få lørdagsvakten til Armita? Ok. Bra jobba, Sigurd. Takk. Da sier vi 9-10-4 da, på lørdag. Bra, altså. Det der var skikkelig imponerende, Sigurd. Men du, si fra hvis du vil spise noe mer, da. Jeg har masse bra ideer. Musikk